på sin nye video på kanal. Nå skal vi ha CrossBow Challenge. Og botler noe i bakgrunnen. Direkte av han andre. Og jeg har velget ut den grønne her, og min. Så nå skal jeg direkte av han. Her, og ta skutt. Here we go! Folkens, vi skal bortle han på. Alle er en spent. Den trapper grunnen hos meg. Og der ser man, og bare... Av grunnen der nå. Nå skal vi ta med dab, og så blir vi på noe rolig. Ok, folkens, nå skal jeg gi et dab til meg selv, og så prøve å treffe CrossBow. Samme kongen dab. Ok, nå skal han. Nei! Nei! Den siste typen er brasse. Og det kan ingen av oss. Ok, folkens. Nå skal vi ha... prøve å treffe CrossBow. Uten å ha brasse.
Du står jo en halv centimeter ifra. Jeg står lenger.